Som frivillig i Røde Kors Ungdom så har du muligheten til å informere andre ungdom om hva slags grusomheter krigen kan føre med. Det er faktisk regler i krig, og det burde vi være klar over. Det er utrolig mange grusomheter sivile blir utsatt for. Ved hjelp av Røde Kors Ungdom så kan du selv være med og gjøre forskjell ved å legge press på myndighetene. Man kan også gjøre dette i form av stands, i form av underskriftskampanjer. Det er bare å være kreativ. Fordi dette er et globalt problem. Det er jo ikke noe som bare skjer i Afrika. Dette skjer i Latinamerika. Dette skjer i Asia. Det skjer akkurat nå. Hey. Hello. Hey. What are you doing? I can't understand this book and I can't do this math. Aha, yeah, Arabic. Let me see. Yeah, 25. 25. Times 8. Yeah. شباب السلام عليكم. عليكم السلام. كيف؟ بالتوفيق ان شاء الله. تسلم يا عزيزي. Yes, this is you. 35 times 8. Okay, yeah. So, Yeah. 140. Det største problemet på skolen er jo at alt foregår på norsk. Matteoppgaver står på norsk, og naturmiljø står det på norsk, og alle bøkene står på norsk. Så det er jo språket som blir det største problemet. I migrasjonsdelen i Røde Kors Ungdom så driver vi alt fra leksehjelp til en tur opp til Galdhøpiggen. Eller vi tar dem med på en tur ut i skogen, eller på kino, eller masse andre aktiviteter som vi finner på. Når jeg var konfirmant, så var jeg med på et rollespill som heter På flukt, som handler om hvordan det er å være flyktning. Siden dette er et rollespill, så vil dere få en ny identitet og en ny historie. Man går 24 timer, og man er sulten, og man løper og er helt utmattet. Come on! Come on! Move it! Take you now to the customs office. You can just follow me. Den skal bli kjørt gjennom en rekke med hensynsløse byråkrater som ikke ser dem som en vanlig person, men som bare et navn på en bok. My price is $5 per person when there are 2 forms, ok? Det her varer i flere timer, og de går fra kontor til kontor i en endeløs papirmølle. It's something more with our passports. Når det var ferdig, så tenkte jeg, tenk at det er folk som lever sånn hver eneste dag. Ungdom som har vært med på flukt, legger fra seg en del negative holdninger mot mennesker fra andre bakgrunner, fordi at de har hatt en opplevelse og får en dypere innsikt inn i hvordan det faktisk er. Du Mette? Ja? Hvor det ble av deg i går? Jeg så du stod og gnudde deg opp mot en fyr, og så plutselig så var du vekke.
Så du gikk ikke hjem alene I går, skjønner jeg? Det var jo ikke meningen det da. Vi så delte vi liksom bare taxi hjem, så skjedde det da bare. Hvordan var det? Du går på kaffe lenge selv? Ja, selvfølgelig går jeg på kaffe. Men altså sånn, etterpå da, så hadde jo jeg lyst på mer. Han har sjekket seg også. Ja, jeg spurte han jo selvfølgelig om han har sjekket seg, og det hadde han. Dere brukte kondom? Ja, og det var jo det beste ved alt sammen. Bra jobbet! Norsk ungdom fryktelig dårlig til å beskytte seg. Vi ligger på verdenstoppen I ubeskyttet sex. Det fører til en eksplosjon av klamydia. Vi gir informasjon om hvordan du kan bruke kondom riktig. Det gjør vi ved å vise de frem, vise hvordan man skal tre på riktig, og så la ungdom selv prøve. Ungdommene vi snakker med om kanskje følsomme temaer, de trenger ikke forholde seg til oss noen andre ganger enn bare akkurat når vi der for å prate om sex. Det gjør at de kan stille spørsmål de kanskje ikke tør å stille læreren sin. Hovedbudskapet til seksuell helseprogrammet at ungdom må få den informasjonen de trenger for å kunne beskytte seg selv og ta ansvar for sin egen seksuelle helse. Ungdom spør meg om kanskje de rareste ting, men også de helt vanligste ting. Og det viser at det er et enormt behov der. Howdy, this is the White House, Texas. How may I help you? Howdy. What? До свидания, да, еще друзья. Nein, bitte. I'm awfully sorry, sir, madam. I'm quite busy and I cannot talk to you right now, so I'll talk to you later. Bye. Ja, men du, et møte skal vi få til. Ha det. Gjennom det nettverket som Røde Kors og Røde Kors Ungdom har, så får man muligheten til å påvirke både statsledere og andre sivilsamfunn direkte. Hvis du får litt erfaring I Røde Kors Ungdom, så kan du ta på deg lederverv, som gir en veldig god erfaring I det å representere organisasjonen din. Ved å være ungdomsdelegat så man med på å se hvordan Røde Kors arbeider I andre land. Altså man med på direkte på lokal aktivitet I andre land. I stedet for å observere så man faktisk en deltaker. Man bor der I over 9 måneder. Man lærer språket. Man har muligheten til å nærmest integrere seg helt I det samfunnet og den Røde Kors-foreningen som der. Som frivillig I vår organisasjon så har du en verden av muligheter foran deg. Du har muligheten til å utgjøre en forskjell I ditt eget samfunn, I Norge. Du kan påvirke politikerne, og du kan også bare drive med utrolig kule aktiviteter. Når man møter mennesker som ligner seg selv, og som jobber for det samme, og som faktisk har de samme målene og de samme verdiene som deg selv, så det så utrolig lett å forme bånd. Det veldig godt å vite at vi trengs, at vi gjør et arbeid som nytter. Og det inspirerer meg til å fortsette å være frivillig. Du har muligheten til å påvirke hva som skjer I andres hverdag og I din hverdag. Du lærer utrolig mye ved å være med I Røde Kors Ungdom, og du bidrar til å gjøre en forskjell.